Fredag beveger V75 Bonanzaen seg til Karlstad, til Ferjestad, hvor Roy Lysgaard har med seg en Alm Kevin i V75-4. Alm Kevin som nå gjør sin første start siden han startet her. Ja, det er ikke så lenge siden. 21. mars var det. Hvordan kjennes det ut i etterkant av det? Nei, han ser kjempefin ut. Han spret rundt som en spretball stort sett hele døgnet, så det ser fin ut. Hvordan synes du han har kommet seg ut av løpet som han har gjort nå i det siste? Veldig bra. Du er det siste. Det er løpet, det er tøyet på, så han ikke fått taft, han kjørt før, men han tenker på hesten nå, vet du. Det er viktig. Ja, det er veldig viktig, det har jeg til og med jeg lært. Jeg var jo veldig utålmodig, jeg kjører uansett, vet du. Uansett, og i vannet så kjører jeg alt, det remmer og tøy alt. Det går ikke. Går det an å kjenne noe på han når han har denne superformen kontra den vanlige gode formen, om du skjønner hva jeg mener? Nei, egentlig ikke, for jeg trener ikke slik at den skal ha noen superform. Jeg kjører det samme opplegget hele året rundt, derfor så er dette er jo, nå begynner vi på det tredje året, tror jeg. Ja, det starten var ikke mars, februar-mars, den startet første gangen som treåring. Jo. Så lenge den er pigg og glad, så har jeg ikke noe lyst til å ta om tur, for når jeg må ta om tur, så vet jeg at de må bygges opp etter. Og Robert har jo vært veldig Arne Åsbjørn i løpet han har kjørt, og kjørt fine løp, billige løp. Og Robert har jo sagt det hele tiden, den Åsbjørn sier det, jeg er vel litt i tvil om at hesten kan gå 21 på en print. Han viser jo frem på GPS'en både 16 og 17 på en tung rockert bak seg. For det har dealet som en tid, han har det. Men nå har det vært, det er mye snø på det, så nå må vi masse roe ned litt, for det er ikke blitt til føret av det. Men nå ligger jo an til at vi får en rask Ferjestad-bane, sånn som været er meldt frem til fredag. Det er sprint, din hest har spor 1 på strek. Er det noen grunn til å tenke noe annet enn tet denne gangen her, både fra deg og Kusk? Nei, da vil jeg bli veldig overrasket. Men jeg sier sjelden noe, men denne gangen kan det hende jeg sier noe, for hadde jeg visst det jeg vet nå, så hadde jeg sagt noe sist. Men da var jeg i syden. Ja. Hvor stor tro har du på at Alm Kevin leverer som han har gjort, og det vil si at han kjemper om seierne? Jeg har god tro. Travløp er travløp, men jeg har god tro. For å si det slik, han kjenner jo bare til at han Dagfinn har jo ringt meg før at løpet ble meldt. Jeg sa, jeg hører meg en Robert Fuss, og han som egentlig sto på, skjønner du, men Dagfinn er en Dagfinn. Dagfinn kjører fint, han tenker hest, og han sa det var så sterkt at får vi teten, sier han, så... Det er ingen fra tillegg som henter at 20 meter siden Dagfinnen. Det må i så fall være et av strekhestet. Nå som dette fine været kommer, kan du gjøre noe utstyrsmessig annerledes? Går han for eksempel fra brodder til sommersko eller noe lignende? Ja, det gjorde jeg faktisk. Han gikk 24 opp her, og da skudde jo han da også. Og det var første gangen han gikk med ren aluminium rundt. Så det jeg gjør nå er at han pigget fremme. Og så setter jeg på grevskor foran, for han kaster grus igjen, Åsbjørn. Da må vi ha litt takk fremme også. Så det er det eneste altså, jeg er ute med i dag. Han er hoi hoi, sier han. Han er leken om dagen. Så når vi prater nå tirsdag, så er du stor optimist rundt fredagen? Ja, hvis han klarer å utnytte fyrstespår, så er jeg det altså. Jeg har vært veldig overrasket. Jeg har ikke sett så vel på, men nå stod de trav og gall oppe i startlista hele løpet der. Da. Og han gikk jo 24 blank oppe her, og enda da kjørte med zigzag, så det holdt så vidt jeg kommer av. Så jeg tror de skal få flyge i hvert fall, hvis det, men det er klart, travløp, kan galoppere, kan mye skje. Så ja, gode premier er det bakover også. Uansett, får du ha god tur og lykke til. Takk, vi trenger det. Hår eneste dag når vi driver med etter. Takk.